er klart for en ny V76-omgang fra landets hovedarena, og denne onsdagen så går vi for en flying start i spillet med et objekt som står 40 meter foran de mest betrodde hestene i den første avdelingen, Espen. Tre Haugestalma, kan det holde helt inn? Ja, det tror jeg faktisk at det kan, for Haugestalma har et veldig fint løp på papiret her, og var jo ute mot Netsjoedel nå sist, satt dønn fast med krefter i ryggen der på, det var vel Oaks-revansjen som disse gikk mot hverandre. Da sto jo nummer 7 Mjølner Torine likt, og den fikk jo tøft løp i dødens Mjølner Torine, men vi ser her at Kolle, han har krefter i hendene, og når han kjører nedover oppløpet. Nesjoedel da, som hadde jo 20 meter tillegg da, hvis den hadde ikke blitt strøket mot nettopp 5 Kaggelina og 6 Solfaksa i løpet 31. oktober. Så sånn sett så stod den også fint inne. Da klarte jo ikke nummer 9 Arvesøl å hente hestene 5 og 6, 40 meter på de. Og så er jeg litt usikker på 11-tante Ragnhild, som er i bra form. Det ble gallopp sist, jeg hadde litt tro på at det kanskje kunne gå nå sist, men det ble gallopp. Avsluttet veldig fint gangen før. 12 Pavelom er også en hest som er bra, men disse er jo mest spillet ved 11 og 12, og hente 40 sånn bare å gjøre det, det er ikke så, du skal klaffe litt frem. Pavelom, den har vært bra den altså, men hente 40 på tre Haugestalma spesielt da, synes jeg ser litt tøft ut, så håper at V76-en der står det tre Haugestalma når man er ferdig med løpet. Ja, og kun markert for 5% nå. Enda mindre er det på hesten vi skal dra fram i V76. 2, nummer 6, Fernando. Dette er jo en traver som det bor en del i. Ja, det er helt klart, og den kommer ut etter pause nå, og Vegard Lundstrøm Volden er trener nå, har vel hatt litt med å gjøre med den før også, men nå har han i hvert fall oppført som trener. Kommer i hvert fall ut etter pause nå. Nummer 6, Fernando, som dette løp 9. september i fjor, avslutter styggfort ut til banen. Klarer ikke å ta ned Quiet Pepper, men Thai Profit, Clean Classic, Gukko, og det er hesterider slagende felt, og de starter ikke her. De hadde vært en del spill til dette laget her, så spørs det hvordan formen er da på nummer 6, Fernando, men 1,8%, det er jo fullstendig stengert på en såpass god hest i det laget der. Ja, vi har 8 Impression, 3 Merkvett, fin seier sist. Ja, den er jo bra, nummer 3 Merkvett, når den fungerer, men den kan du finne på alt mulig. Den kan du ikke stole på i det hele tatt. 2 Nogara er en hest som er god, men vinner veldig sjelden. Du har nummer 8 Impression som står der den står da. Det er vanskelig å vite hva som skjer. Han vil vel kjøre til Solberg, vil jeg tro. 5 Support Kindness kommer til å blåse det tett. Og så er det vel sånn at den slipper, tenker jeg, på distansen. 3 Macbeth er jo helt klart vinner aktuelt, sammen med kanskje også nummer 11 Sandrine Valley. Men sånn som det står nå på disse prosentene her, så er det soleklare spillet i løpet nummer 6, Fernando. Ja, nest siste valg i øyeblikket. Banker i omgangen, det finner vi i den tredje avdelingen, 6 Broad Vision, som nå har kommet til Frode Hamre. Ja, og jeg snakket med Frode Hamre, han sier at hesten har trent bra. Tålte ikke alle de intervallene i sanden til å begynne med, men nå tåler han det. Kommer til å bli rigget opp i en amerikanervogn sannsynligvis, og dette er en god sjanse. Du har nummer 5 Giggs PR som er bra, og nummer 10 Bearman som er en god hest, men jeg tror du skal slite med å slå nummer 6 Broad Vision, som virkelig har vært bra, altså. På en sørlete bane her, så går hesten en høy 16-tid. De kommer til å kjøre til, og jeg tror at det er snakk om en vinner. Rett og slett. Ja. Ja. Bra, og vi prøver oss på en banker også i V76 4-1 Eikjerva, kun markert på 8%, noe du kaller en sjansebanker. Ja, det er det, for dette er hopper, og de er variable, og jeg er fullt klar over at nummer 2 Lykkeida gikk et vel så bra løp som Eikjerva på Bjerke 19. september. Men det løpet sist som Eikjerva leverer, det er veldig bra. Veldig godt løp, trykket på i døden hele tiden. Vestpolkongen blir jo for sterk på oppløpet, den fikk jo et smørløp bak der, men Eikjerva fullfører bra og kommer i mål på en høy 28-tid. Eikjerva som kvala til hoppedarby, og det ble jo galopp som premieaktuell i den siste svingen. Kanskje en liten down rett etter det, hvor dette løpet kom, hvor blant annet Morto Lykke da gikk et bedre løp da, 19. september. Men som det så ut sist, så synes jeg det så bra ut. Det var med 6 Brødsjøspika som er rask ut, og helt klart aktuell, men og 9 Hadlandrud var veldig god, måske hente 20 meter da. 9 Hadlanduri som ikke, hvis man skal ta og se opp mot hverandre, 9 Hadlanduri og 11 Irma HR for eksempel,
så det sånn at Irma Håar slo jo Hallanuri for fire starter siden, så vi så liksom, men vi kan grønne vekk de andre og bare grønne noe med en Erkjelva. Jeg tror det faktisk jeg snakker om en ganske så god sjanse. Ja, veldig interessant. På bare 8% så bruker vi to hester i V76, 5 med nummer 1 Kuvenstorm og 12 Smepål, som ser ut som han har stabilisert seg en del nå. Ja, det ser sånn ut, og akkurat når det ser sånn ut, så er det plutselig så kommer noe rør, tenker jeg. Men 12 Smepål har vært god. Disse var ut mot hverandre i et femårsløpet på Biri 13. oktober, og der jo Smepål bedre. Den blir fjerde med Ola Mikkevold bak, så ser vi Geir Gunnarsen blir sjette vel med noe med en Kuvenstorm. Etter dette løpet her så har jo begge gått løp, og Sol Snøpål var jo god til seier sist, og jeg synes også at noe med en Kuvenstorm leverte bedre i det løpet på Bjerke 31. oktober. Her er det vel sånn at de kommer til å prøve å sitte tett med Kuvenstorm, tror jeg, og da jeg tror det går. Tremira, den løser bra av og til. Den veldig rask når den løser, men jeg tror at Gunnarsen holder sporet, og da det en hest som kan slå den følge, og det nummer 12, Smepål. Og når jeg ser på prosentene, så det ikke noe tydelig hva som mest interessant å få inn, men det kommer sikkert ikke til å stå helt sånn. Men 12, Smepål kommer til å bli favoritt, og det synes jeg for så vidt greit etter de siste innsatsene. Ja. Da går vi til V76-6, og her finner vi en utgangshest i nummer 3, SMK Silvo Ple. Hvordan ser du på denne startsiden her? Jeg trodde jo at SMK Silvo Ple skulle hente en lengde i V75-løpet sist. Det klarte hesten ikke, og den ble sittende da stengt på oppløpet. Vi ser Tengsveien her i slags tredje innvendig. Da. Han får jo ikke kjørt en meter. Det jo Velvatter som vinner hele enkelt. Men det krefter på lager hos SMK Silvo Ple, som en god hest. Det snakk om en bra traver som gikk fint i sin årsdebut 11. august. Det ble galopp på gangen etter, og så ble hesten sittende fast nå. Det en dansk hest der som jeg kikket på, 11 Global Unreal. Den har gått ganske bra. Den har gått bra løp i Danmark. Men det klart at den har vært med der fremme da, i de fire siste løpet. Den blir jo ikke med der fremme, i hvert fall sånn med en gang. Kanskje han kjører offensivt i verket her, Solberg. Det en soleklar motkandidat. Og så det denne startsiden med nummer 1, Ancoron Sisu, som rask ut. Og jeg vet ikke om de kommer til å prøve dere går for å holde tetten. Det blir litt spennende å høre hva de har å si og sånn i forkant av løpet. Men 3SMK Silverplay, det en utgangshest. Tror det fort kan være snakk om at den lever hele veien. Ja, og stå med 6 av 6 og mange hester i siste løp. Det alltid moro, og det det du håper å gjøre her, Espen, for du vil gardere opp i finalen. Ja, jeg vil gardere opp, men jeg vil ikke gardere opp så mange. Det var litt sånn problematisk for meg å finne hva jeg skulle kalle dette løpet her. Til Høygrine kunne kalt den en pausehest, men 11 Bråtenesvaks fra samme stall og Seidemo, det jo en pausehest det også. Nå har jo 3 Høygrine hatt lengre pause, og det løpet på Jarlsberg 19. mai, hvor Horgenlyne blir toer bak Vildprinsen. Det et sterkt løp. Og så vet vi ikke helt hvordan formen men Heidi Moen uttaler til Stalskrikeshjemmet til at hesten godt forberedt. Det har vært en skade også på Horgenlyne, men det skal være i orden nå. Og med Elve Bråtenesfax trener fint, og den rada opp på denne tida i fjor når den kom tilbake. Så disse to selvskrevne. Du har nummer 8 Emil Mollin, som også selvskreven på bongen. Men jeg har ikke noe flytt med spor her. Det spor 80 igjen, da. Men den er bra. Kunne også kalt den bedre enn raden, selv om det står et par rettall oppå der. Men den hadde vært god og galoppert bort. Hadde vel i hvert fall kommet på tripperen siste. Og så har du et par sånne kantballer her, som 7 Myringbrage, som rask ut. Den kommer til å få et fint løp i hvert fall. Det vel mer at den vinner, så den vinner jo ikke så ofte. Men klart at den med der fremme. En skoglig Victor, jeg vet ikke om du kommer til å prøve å sitte i tet med deg. I hvert fall det tror jeg kan bli tungt til slutt hvis du prøver på det, så jeg tror de kanskje slipper til Myringbrag og kjøre et løp inn ved lista. 5 Vellek også selvskreven her, selv om Vellek var jo slått av nettopp Emil Mollin på Jarlsberg 26. oktober, men da hadde Vellek litt trøbbel med noen rygger og sånn, og avsluttet bra når åpninga kom der, og det var vel det løpet som Emil Mollin ble tatt ned av Lomegant til slutt, så vidt jeg husker. Disse her litt sånn kantballaktige, de står fint til. Men 4 hester synes jeg må på. Det 3 Horgenlyne, 5 Vellek, 8 Emil Mollien og 11 Bråtenesvaks. Ja, og det skiller for mye på hestene til Heidi Moen, skjønner jeg, når det 2,5% mot 35,5. Ja, det ikke bakspill og sprint noe ønskedrøm for Bråtenesvaks, men klart hesten god, og ja, det for lite spill på Bråtenesvaks. Takk for det, Espen. 19.00 det spillestopp. Vi ønsker alle lykke til.